Ok. Example. Do you believe some producer smoothies butter et aluminium? Der du prognose for et spesiell de neste 6 måneder. Januar, februar. Ok. 250. Dere kan lese. Vi 10 arbeidere. Vi produserer 15 båt per måned. Mener at alle sammen kan produsere opp til 150 båt. Det koster 400 dollar å eie en arbeider og 1000 for å spakle det. Ok. Produksjonskostnad per båt 300 dollar pluss 60 dollar. Om båten produsert overtid, mener at hvis du produserer en båt overtid, det koster 360 dollar. Og det koster på slutten lagerholdkostnad per båt per måned 6 dollar. Og 6 tap koster 120 kroner per måned. Ok, der har vi all informasjon som du trenger. Chase mot 2. Færrest mulig arbeider. Ok. Du prøver å følge på nøyaktig måte mulig etterspørsel. Nullegger. Og du bruker overtid for å produsere inntil 15 båter per måned. Da har du eksempel. Så vi etterspørsel. Ok. Det prognose. Der har vi number of ansatte. Så som vi hadde først 10 ansatte, vi har eier 4, 6, etterpå vi eier 4, 8, 9, 3, minus 2. Ok. Donc, là, avis related cost note. Ok, là, du overtime production. So, hop, vis du côté back there, dit tiers batteur, vers batteur qui produisait les fenton producteurs, ou là, a du production à tundra femti, tringue du tissu. T et T-Leg med overtime, så du full kostnad. Ok, som vi jobber med Chase, har vi overtime, og har vi produksjonantall varierer fra 240 til 600. Ok. Ok, så der har vi level moteur, fast antall arbeider. Og hvis vi kan ikke fylle opp etterspørsel, vi tapper salg. Ok, og vi bruker legge som buffer. Så der har du samme ting, men vi jobber på produksjon, på level, så vi alle de samme produksjon. Der i begynnelsen vi lagrer inventory, og vi bruker på slutten. Ok? Så første perioder vi en forskjell av 200. Der vi en forskjell bare 100. 150, så so, til sammen det blir 350. Der vi 30, og fra der vi begynner å bruke lagret vi fra april. Vi begynner å bruke lagret vi har bygget de 3 forrige månedene.
Oda, Vibruko, Vishirkat, Lagore, Kotil, Ziru. Sist monade, Arvi en shortage, Vita Psalg, of Tue Matter, so Barefo Dar vi ar vi ar vi ar antal av ansatter som vaiere slik at produksjon følge etter spørsel og selvfølgelig vi kan produsere en overtime og derfor er vi vi må hire og fire. Ok? Der, in den måte, har vi hele tiden samme produksjon, og derfor bygger vi opp lagret når etterspørselen er lav, og bruker vi den når vi har den store etterspørselen. Men en utgangspunkt at den, i den strategien, vi kan tape salg. Ok, så nå vi har vi har sett så nå kombinasjon vi velger en av mange mulige kombinasjonsløsninger det mener at vi starter med 25 arbeidere og vi bruker over 10 og flere arbeidere nå legger det til slutt ok, der er det Der vi beskriver hvilken kombinasjon vi har velget. Ok, så i begynnelse vi ser på en ting som er veldig lik spesielt der. Veldig lik til nivå produksjon. Hele tiden samme produksjonsnivå. I begynnelse bygger vi lagret de to første månedene. Dette på bruker vi det. Ok, men der i april, i stedet å tappe salg, vi brukte overtid, og senere vi hadde å øke antall arbeidere for å følge for å følge dette spørsmålet. Så hele Opp til der, for de tre første månedene, der vi har en vanlig level strategi, og på de tre siste har vi en chess strategi. Faktisk, 1. januar har vi har jo 15 folk, men det er bare for å følge den kombinasjonen vi har bestemt før. Ok? Ja. Så, opp til nå, vi har tenkt bare på en kvantitativ. Vi har tenkt på penger, vi har tenkt på antall folk og sånt. Men vi må også tenke at vi er kvalitativ. Momentaire. Vi har selvfølgelig den menneskelige faktor ved eier faktor, ok? Mila stili, hva skal skje med arbeidsmoral, med motivasjon, læringskurv. Så der er det et problem, et spesielt problem med en spesielt problem med chefs strategi. På andre måter, med legger strategi, hvis du vil jevne etterspørsel med prisendring, da er du kundereaksjonær. Ok? Hva skal de synes om prisendringer? Ok? Hvordan skal reaktere kunder om du avvik... You refuse an bestilling, for example. Ok, du skal vite det på
dit, yeah, c'est assez de Summoningenger, Prunuzer et Artify. So, c'est fulgurie, somme d'un Artify, vu qu'on est que planlègue, somme Prunuzer est correct. Ok. Ou c'est fulgurie, vi externe facteur. Fait que foraining, mendiette, concurrenteur, so, de sa scale fil, sa fulgurie, pour vire que muliette du vieux. C'est fulgurie, de les vents gulies, ou à une chasse stratégie homme, du avec les tours, fait que faut bunder, par exemple. Dans les pondres moteurs, visuels des crafty concurrents, des blivels des vents ou tape sale qui gazante. So, vimo velge une stratégie, production stratégie. Schlitt a dû produire du sucre à du ar. Goût plan du sucre à tu as une autre ressource pour produire il faut-il être prunose mais du mot sauvegue production planning technique il faut-il market milieu concurrenteur mendiateur free foreigner ok so t'es ou gaver faire la bouca en tout femme si de la femme 60 femme 60 chute.